I denne videoen skal vi gå inn på tema omvendt proporsjonalitet, og målet er da at du skal kunne forklare hva vi mener med omvendt proporsjonalitet, og kunne komme med eksempler på situasjoner hvor vi kan finne dette. En funksjon hvor y minker når x øker, kaller vi en omvendt proporsjonalitet. Et eksempel på hvordan dette kan se ut på en graf er slik. Her kan vi se at når x-verdien er ganske lav, så er y-verdien ganske høy, men etter hvert som x-verdien her nede blir større, kan vi se at grafens y-verdi blir mindre og mindre, og etter hvert blir mindre og mindre bortover som det beveger seg. Formelen for en omvendt proporsjonalitet som gir en slik graf er gitt på følgende form. Y er lik a delt på x, der a er et positivt eller negativt tall. Altså, når vi har en omvendt proporsjonalitet, så har vi en brøkfunksjon. Et eksempel hvor vi da kan få bruk for dette, er da i oppgaven på en skole i Vestfold fikk hver klasse 8500 kroner for å reise på turer i løpet av skoleåret. Lag et funksjonstrykk som viser hvor mye penger P det blir per elev. Kall antall elever i klassen for x. Tegn grafen til funksjonen. Så når vi nå skal løse den her, så må vi ta utgangspunkt i at vi skal finne ut hvor mye penger det blir per elev i klassen, når vi totalt har 8500 kroner. Så, i likhet med tidligere, så starter vi da med p på venstre side av likhetstegnet, da dette står for hvor mye penger det blir per elev. Så er det jo det, og hvordan skal vi finne ut hvor mye det blir per elev? Jo, vi har da pengene i dette tilfellet delt på antall elever. Så hvis vi nå fyller inn informasjonen, så får vi at vi har 8500 kroner delt på x antall elever, for vi vet ikke hvor mange elever det er, for det kan jo variere fra klasse til klasse. Så vi da har variabelen x som står for hvor mange elever det da eventuelt kan være. Så funksjonen vi da står igjen med er da p er lik 8500 delt på x. Når du nå skal lage grafen til funksjonsuttrykket vårt, så kan det hende at du må gjøre dette for hånd. Som tidligere gått gjennom, bruker vi da en verditabell. I første kolonne så setter jeg inn mulig antall elever i klassen. En elev i klassen er kanskje litt usannsynlig, men de får et koordinat. Og nedover. Så regner jeg ut ved å putte inn variablene som jeg har bestemt her, innenfor x, og skrive svaret i neste kolonne. Og det jeg da har i denne kolonnen her, gir meg da x-koordinatene som vi kan se oppover her. Og det som er da i denne kolonnen her, gir meg da y-koordinatet, i dette tilfellet p-koordinatet, hvis vi ser på uttrykket her, som gjør at jeg kan plotte inn alle disse da punktene, eller koordinatene, i koordinatsystemet mitt. Og så kan jeg trekke en linje mellom de slik. Nå har jeg da tegnet grafen til funksjonsuttrykket y, eller da p, er lik 8500 delt på x. Nå vil jeg at du skal lage verditabellen og tegne grafen til y er lik 6 delt på x. Så vil jeg at du skal gjøre oppgaven. På Midtåsen ligger det en stor hytte som leies ut for 5000 kroner i uken. Leien skal deles på antall personer som leier hytta. Lag et funksjonsuttrykk som viser da hvor mye det koster i y å leie hytta per person x. Tegn grafen til funksjonen, og bruk grafen
og finn ut hvor mye det koster per person å leie hytta for 12 personer. Dette er igjen et typisk eksempel på omvendt proporsjonalitet, hvor vi da må dele på antall personer som da skal være med og dele regninga. Lykke til når du nå skal øve på å jobbe med omvendt proporsjonalitet.